Alle statlige sykehusene i Danmark. De skal ikke bare levere lysarmaturen, de skal også levere lysene til disse speciallampene. På grunn av begrenset holdbarhet til lysrørene skal det også gjøre små og frekvente forsendelser til Danmark. Glamox og sykehusene i Danmark gjør en avtale om en forsendelse i uken, hvor både lysarmatur og tilhørende lysrør inkludert. Det sendes endelig 25 lysarmatur med lys i hver forsendelse. Noen av lysrørene kan være defekte. Sannsynligheten for at et tilfeldig valgt lysrør defekt er PD. I den sammenheng er det hensiktsmessig å definere den stokastiske variabelen D som er antall defekte lysrør. Så jeg ville gjort da, jeg ville faktisk skrive opp hva vi vet. PD, det er bare en notasjon her, og det står ikke hva den er. Så vi får bare skrive det opp. Men N er lik 25. Det er jo bra å vite. Altså, det er antall, at det sendes antall lysarmatur som sendes. Og jeg vil også bare skrive opp hva David er, for det er såpass viktig. Det er antall defekte lysrør i en forsendelse. Forsendelse. Noen av lysrørene kan bli ødelagt under transport. Sannsynligheten for at det skjer er PT. P-transport. Og da er T lik antall defekte lysrør under transport. Begge to blir altså defekt, men av to forskjellige grunner. Det ene er, ja, for av og til så er jeg lyspære gåen i utgangspunktet. Og noe kan skje under transport. Anta at antall lysrør som er defekte under produksjon er uavhengig. Det er jo bra å vite, ja. Det er bra å vite. Anta også for enkelhets skyld at det er uavhengighet om lysrør er ødelagt under transport eller ikke. Uavhengighet både her og her. Det er jo bra. Ok. Så begynner oppgaven. Oppgave 1. Forklar hvorfor D og T er binomisk fordelte. Altså, vi skal forklare dette der. Ok. Jeg skriver bare uavhengig her. Uavhengig, så vi får begynne på oppgave A her. Ok. Forklaring. Hvordan skal vi gjøre det? Hva vil dere gjøre om dere sitter på eksamen nå? Ja, skal vi se på en av formelsamlinga? Skal vi se på det? Hvordan sier I med et sidetall formelsamlinga? Binomisk, I med et sidetall. 46 ble det sagt. 46. Der står det øverst. Står det ramsa opp. Ja, men da er vi ganske godt hjulpet. Forsøkene, de er binomisk. Jeg får flere til å ha følgende egenskaper. 1. Det er kun to mulige utfall. Enten så er det defekt lysrøret, eller så er han det ikke. Kun to mulige utfall. Defekt eller ikke defekt. Vi kan skrive litt mer, altså vi skriver litt kort versjon på tavla, og så kan dere gå inn og se på løsningsforslaget selv, der det er pittelitt mer utfyllende, men egentlig så er det her nesten nok. Det samme sannsynlighet, PT og PD, for alle lysrørene. Samme PT og PD for alle lysrør. Det er den samme for alle lysrørene. 3. De er uavhengige.
Det var ju uppgitt. Heldigvis. Fyra. Det utföres ett bestämt antal försök. Man kan ha antal försök här då. Ja, så försök är egentligen antal som vi har här nu, och så det kan vara antal försändelser som vi har eller antal lysrör. Slik att försök, det kan vara alltså ett antal av fysiska ting här. Alltså bestämt antal lysrör n produceras eller n det är inte ända för n är antal försändelser det och varje försändelse kan ha många olika lysrör så man har i alla fall väldigt många försök. Och när dessa två är uppfyllt då implicerar det att David är bin en PD och T går som bin med samma n men forskjellig sannsynlighet. Färdig med uppgave. När en situation är beskrivet bara av två möjliga utfall och vi har dessa oavhängighet och samma sannolikhet och så vidare, då har vi binomisk. Det kan vara ja-nej-spörsmål i politisk sammanhang, alltså ja eller nej till EU. Där är det bara två alternativ. Enten så är det ja eller så är det nej. Det är inte något mitt emellan. Det är inte något som heter tja. Och då kan fördelningen var binomisk. Men det är inte alla situationer som beskrivs av bara ja och nej. Men de som är det kan beskrivas av binomisk. B. Finn E av D och si vad E av D betyder på gott norsk. Vad är E av D? Vi skulle anta att PD var 5% och sannolikheten för att 5% av lysröret är defekt betyder det här. Vi ska finna ED, hur gör vi det? Brukar vi definition eller vad gör vi? Vi ska finna förväntningar av denna stokastiska variabeln David, antal defekter. Hvordan gjør vi det? Går vi tilbake til jordas opprinnelse og tar definisjon, eller på hvordan måte gjør vi det? Hvis vi slår opp på side 61 i kompendiet, nei, i formelsamling selvfølgelig, og så ser vi her på binomisk, der er eksplisitt uttrykk for P av X når X'en er binomisk. Og hva er forventningen? NPD her da. Og her er N lik 25, for det var N lik 25 her. Det var, hva det var for noe av det? Det var antall. Skal vi se, det burde vi vite. Så det N var oppgitt til det sendes ja, det antall lysarmatur per forsendelse. Og da var det NP 25 ganger 5%. Satte vi inn det og får 1,25. Hva betyr dette her på godt norsk? Vi begynner bare der. E står for expectation. Forventninger av det, og det står jo her. Forventet antall defekte lysrør i en forsendelse. Punkt. E
är förväntat antal defekter. Skriver bara av alltså det som står där. Lysrör. Per försändelse. Är 1,25. Alltså av de 25 så är lite över ett lysrör defekt. Se. Hva er varer av det? Usikkerheten, spredningen, hva er det? Skal vi gå til jordas opprinnelse da, ut av formel? Nei, definisjon. Eller NPD 1 minus PD. Så setter vi inn da. 25 lysrør per forsendelse. Det er 5% som er defekt. Da blir det 1 minus 0,05. Setter vi det inn og får 1,1875. Det er variansen. Jeg vet ikke om jeg skal skrive opp dette her en gang. Det er bare forventninger av usikkerheten, skråstrekk spredninger, til antall bam, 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 bam. Da må vi kanskje bare skrive det opp likevel. Var av det er litt forventet usikkerhet spredning for antall Hvorfor står dette ordet her i forbindelse med varians? Hvorfor står ordet forventning her i forbindelse med varians? Er varians en forventning? Er det det? Altså en forventning er en forventning, skal jeg si. Så her skjønner vi at det skal stå forventning, fordi at det er den. Så det skjønner vi. Men hvorfor står det forventning der også? Når det snakker om varians. Fordi at det er en, variansen er en forventning. Men hva er det forventning av? Variansen er per definisjon en forventning, men det er forventning av avviket, forventning av spredninga, forventning av usikkerheten. Derfor er variansen også en forventning, men en forventning av usikkerheten, skråstrek spredninga, for pam, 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 pam. Og da går vi bare hit og leser. Ferdig med den oppgaven. Neste. Hva er sannsynligheten for at mer enn to lysrør er defekt i en forsendelse? Vi skal finne sannsynligheten for at mer enn to lysrør er defekt i en forsendelse. Hvordan angriper jeg en oppgave her? Er det noen som har en idé? I prinsipp. Hvordan angriper jeg denne oppgaven? Hva er det vi skal finne da hvis vi konverterer norsk over til statistikk eller til matematikk? Måtte vi gjøre det selv, eller er det en fotnote her?
11. Skriv ned formelen først, sett inn tall til slutt. Du får en del poeng selv om du ikke filer tallene dersom du gjør rett formel. Oppgave det. Søren, jeg hadde håpet på at vi kanskje kunne få tips i om å gjøre at det her stod i tipset hva slags formel vi skal regne ut. Men nå må vi gjøre det selv. Hva er sannsynlighet for mer enn to lysrørdefekter i en forsendelse? Hva er det oppgaven spør om? Er det en E, en VAR eller en P? En P, det vet vi nå. Bra. P. Og du må ha P av noe. P av mer enn to lysere defekt. Ja. Mer enn to er defekt. Defekt større enn to. Nå har vi gjort en god og vanskelig oppgave. Hele det ordet her, hele den setningen her, koker ned til denne tingen. Og da er det neste vanskelige steget. Hva gjør vi nå i neste omgang? Standardiserer vi? Går fra D-verden til Z-verden? Skal vi gjøre det? For vi kjenner jo var. Og vi kjenner jo E. Vi kjenner jo E av det, gjør vi ikke det? Lurer dere nå? Vi kjenner jo E av det. Hva var den lik? Den var lik 1,25. Og vi kjenner var av det. Den var lik 1,1. Den var lik 1,1875. Ja, men da, jeg sa jo det i forrige time at jo, vi har regnet om disse her, da kanskje brygge det her opp til at vi skal normalisere det da. For vi har jo alt det vi trenger i den sammenheng. Eller? Hvorfor gjør vi ikke det? Normalisere. Hva er den store forutsetningen for at normalisering skal være gyldig? Normalfordeling, ja. Er denne normalfordelt? Nei, det er binomisk den da. Du kan bare glemme normalfordelingen. Forløpig i hvert fall. Så vi har ikke sagt noe om at den her er normalfordelt enda. Ok. Hvordan angriper vi den da? Hva er neste steg nå? Er dere enige at dette her, skal toeren være med her, eller skal ikke være med? Ikke være med, nei. Så da er D er lik 3, pluss P av D er lik 4, pluss P av D er lik 5, pluss P av D er lik 6, pluss... Når skal vi stoppe her da? Hvor langt skal det her gå? P av D lik 25. 25 ledd skal jeg regne ut nå. Det skal vi rekke på en 4 timers eksamen. Hva gjør vi? Hva gjør vi nå? En minus, ja. Så det her blir en minus P av hva for noe? Sånn, ja. Er du enig i det? Her er toeren med, fordi den ikke er med der. Og når det er diskret sannsynlighetsfordeling, hvilket en binomisk sannsynlighetsfordeling er, så må man være veldig forsiktig med grensene der. Altså her er toeren ikke med, og når toeren ikke er med der, da skal han være med her. Og nå kan vi si at det her er mindre enn 2, det er jo bare 0, 1 og 2, ikke sant? Det er ikke noe som heter minus 1, for det går ikke an å ha negativ antall. Så da blir det P
av d lik 0 plus p av d lik 1 plus p av d lik 2. Og da kan vi sette inn her. Og da blir det her 1 minus p av d lik 0 minus p av d lik 1 minus p av d lik 2. Og da kan vi sette inn her som blir p av d større enn 2 er lik 1 minus. Er det noen som husker formelen for det her da? Jeg husker ikke i hodet, eller gjør faktisk det da, men vi kan gå på side 61. Der. Så prøver vi, så blir det her. N0 gange PD i nullte 1 minus PD i n minus 0 minus n1 pd i første 1 minus pd i n minus 1. Og så setter vi inn her, og altså det har jeg ikke tenkt å gjøre. Jeg tenkte bare å vise dere at sånn gjøres det. Sånn som dette. Og da får vi 0,1271. To strekk bak og to strekk foran. Jeg skriver pluss på den oppe. Hvor er, ja, der har jeg faktisk... Da har jeg faktisk gjort feilen min selv, ja. Så her skal det være minus, ja. Det er helt rett, men de skrev det rett der, da. Altså, kunne han ha berget meg på hvis de hadde noen sånn kjempestor parentes der. Så den har jeg faktisk glemt selv. Men den må være der. Var ikke ta lurt å bruke den 1 minus der nå? For da slipper vi å regne ut 25 stykker, vi har ikke blitt ferdige før neste år. Men hvor stammer den ligningen herfra? Hvorfor er d større enn 2 lik 1 minus d mindre enn 2? Hvorfor er det sånn? For en sannsynlighet er fra 0 til 1, ikke nok med det. Jeg visste, ja, nesten. Enhver sannsynlighet er fra 0 til 1, ja, men summen av sannsynligheter, hvis det skal være en gyldig sannsynlighetsfordeling, må alltid være lik 1. Slik at hvis vi ser her, p av alle mulige x, det må være lik 1. Det må det være. Alle mulige verdier. Men vi kan dele opp alle mulige verdier, som er enten da x er, eller d da, alle mulige d om du vil. Hvis d'en er mindre eller lik 2, pluss p'en d er større enn 2, er lik 1. Dette her er alle mulige d'er. Enten så er du større enn 2, eller mindre enn 2. Det er alle mulige, og det må være lik 1. For dette er hele utfallsrommet.
Og når det hele utfallsrommet, så må det være sånn som dette. Og da kan vi sette den der over dit, og da blir det, den der blir 1 minus. Derfor får vi 1 minus her. Lurt? Klamox ønsker å finne ut hvor mye ditt tjener på hver forsendelse. Avtalen med danske sykehusvesen går ut på at de fordalt med antall rysbør som blir levert og som fungerer i Danmark. Altså at de får trekk for dem som er defekt. Uansett om det er på grunn av det var defekt i utgangspunktet eller på grunn av transport, det bryr ikke sykehusene i Danmark seg om. I forhold til tjenesten til Glamox må de ta hensyn til både produksjonskostnad og transportkostnad. Det vil si at for tjenesten F for Glamox er da gitt ved inntekt minus utgift. Og der inntekt er gitt selvfølgelig med antall lysrøy som er 25, som sender hver forsendelse. De sender 25 i slengen. Og så man trekker fra antall som er defekt i utgangspunktet, minus antallet som blir ødelagt i transport. Og så må vi gange det med inntekter i, da, som er bare et konstant tall, som er altså inntekt per lampe. La oss si at det koster 3000 kroner per lampe, da, for det er noen spesiallamper eller spesiallysrør som er veldig dyr. Så er 3000 per lampe, da er det antall som overlever helt til Danmark ganger 3000 eller whatever. Og antall utgifter, da, det er jo selvfølgelig bare antall lamper ganger kostnaden og transportkostnaden for lampene. Altså produksjonskostnader og transportkostnader, kostnad T for transport. Så det er inntekt minus utgift, rett og slett. Man legger merke til en ting, da. Her står det bare konstanta. Det gir ikke opp i tall. Og det var mange som lurte på. Det er ikke hva tall her, når det står bare K-a og bokstaver. Så går vi på neste side. Vis at forventa fortjeneste er gitt ved en formel der. Ok, en sånn vis-at-oppgave, ja. Som sagt, det er mange som ikke liker vis-at-oppgaver, men det som er bra med dem, er det at du vet svaret. Vi fortjener det. Fortjener det. Men da ser vi hva som var oppgitt i oppgaven. Det står nesten foran nesen på oss, fordi at vi var jo oppgitt det her var i den oppgaven. Fortjeneste F oppgitt i oppgaven var fortjeneste F er lik parentes Nils minus antall defekter minus antall transport ganger inntekter eller prisen per lampe minus produksjonskostnadene og transportkostnadene. Så denne var oppgitt. Nå bare skriver den opp igjen, så jeg har ikke gjort noe så langt. Men vi skal finne forventet fortjeneste. Vi skal ta E av det greia her. Så tar jeg E av venstre sida. Og det er det samme som å ta E av den sida her. Ok, da får vi da E av F, hvem vi skal finne. Hva gjør vi her da? En her påvirker en type objekt. Hvilke? Stokastiske variabler, og det er dem som er i store bokstaver. Hva er n for noe? Er det en stokastisk variabel, eller er det en konstant? Det er konstant, ja. For det var jo oppgitt til 25. Hvilken effekt har en på konstanten n og andre konstanter?
Den har ingen effekt, den bare går utenfor. Slik at den en her, den har bare effekt på denne. Og denne. Og her da, er dette her noen stokastiske variabler? Nei, da har det ingen effekt da. Så det eneste vi trenger å gjøre, og den i-en her går utenfor alt mulig, så det eneste den har effekt på, det er Daviden. Så prøver vi da. Sånn, da blir det n minus e av David minus e av transporttruls parentes slutt gange i minus den greia her som ikke har noe effekt. Bare skriv opp igjen en gang til. Hvilken fordeling har David? Normalfordeling, eller? På så? Eller? Det er det binomiske, ja. Hva er forventningen av en binomisk variabel? NP? NPD her, da. Truls eller transport? Hva slags fordeling har denne stokastiske variabelen? Binomisk den er vi, ja. Og hva er forventningen til en binomisk? NP. Men her blir det NP-transport. Right? Satt vi bare inn, da. Parentes. N minus N gange PD minus N gange PT. Og alt det skal ganges med I inntekter per lampe. Gange N minus, og så må jeg skrive opp igjen hele greia uten. Søren blir ganske nærme, da. Men ikke helt. Hvordan kommer vi helt i mål, da? Faktorisere, ja. Ser dere at det er faktisk viktig det vi lærte om i matten i høst? Vi faktoriserer, ja. Hva er som en felles faktor her, da? Der har vi en N, og vi har en N der, en N der, og en N der. Alle faktorene har en Nils. Så hvis vi da setter en Nils foran oss der, og sånn kjempeparentes, da, hva som skal stå her da når Nilsen er flyttet utenfor? En, ja, for det står en gange en om du vil. Så da blir det 1 minus N skal utenfor, altså den skal ut, den skal ut, den skal ut, og den skal ut. Så da er det PD minus PT. Riktig. Men I'en der, den må være der. For I'en er ikke noen felles faktor, det er bare felles faktor på denne, men den har ikke noe I. Så den I'en her må fortsatt være der. Og så er det minus parentes K pluss KT. Ferdig. Disse regnereglene her, og denne her, 5.11 og 5.10, disse regnereglene er de vi har brukt her. Så disse regnereglene her er det samme som å si at 1 har bare effekt på så store bokstavene og ingenting annet. Det utsagnet er konsistent med det som står der. Så bevisst eller ubevisst, så er det disse regnereglene nå vi har brukt på side 37 i formelsamlingen. Glamox har invitert Bring og DHL for å gi anbud på leveranse til Danmark. Disse tilbudene, og da har de fått en følgende tilbud, at de har
basert på sannsynligheten for at den ødelegges under transport, så dette her, det transportselskapet har kontroll over, det hvor om noe går i stykker under transport. Og de har da oppgitt sannsynligheter for at lampene går i stykker, og så har de en transportkostnad. Og da ser vi at Bring har veldig mye større sannsynlighet for å ødelegge varene enn DHL. Men Bring har mye mindre transportkostnader, 275 bare, kontra 750. Så hva er det som veier tyngst her? Det er det vi skal finne ut. Hvilket budfirma bør Glamot velge for å oppnå størst fortjeneste? Og det var oppgave F. Og da skriver vi opp tipset at den her, E av X, er E av forventet fortjeneste. Den her kan skrives om på følgende måte. Se fotnoten her, fotnote 12. Her har vi DHL og Bring. At den kan skrives om sånn, ja. At den her kan skrives sånn. 1 minus PD, parentes I, minus K, minus PT gange I, pluss KT. Ja. Det vi har gjort her er å bare omskrive den her nå. Det er bare ren omskriving. Hvorfor er dette lurt? Hvordan skal vi angripe dette nå? Det som står her, produksjonssannsynlighet og produksjonskostnad, er det noe som transportselskapet har kontroll over? Eller er det her felles for begge to? Dette her er felles for begge to. Men det som står her, det er alt som har med transport å gjøre. Så dette leddet har med sannsynlig transport for at det blir ødelagt, og transportkostnader. Så dette har med transport å gjøre, mens det her, det er utenfor kontroll til både DHL og Bring. Med andre ord, hvis du skal ha maks fortjeneste på det her, så må den bli minst mulig, for det står minus der. Og hvis vi nå setter inn noe for det her, så setter jeg inn N, 1 minus PD gange I, minus K. Sånn som det er. N, minus, parentes. Og så setter jeg inn her for DHL, og så setter jeg inn for Bring, og setter jeg inn disse tallene, for de her var jo oppgitt. 15% og 2,75%. Da får jeg for Bring, så får jeg minus 530 nok, og det er Bring. Og så får jeg her 818 nok, og det er DHL. For da satte jeg inn for I, og jeg satte inn for PT, og jeg satte inn for KT. Jeg satte inn disse verdiene her, for de var oppgitt. Og I tror jeg var oppgitt her for... Du får 1700 kroner for hvert lysrør. Hvilke firma skal vi velge? Bring eller DHL? Vi velger Bring, for det skal trekkes fra det minste. Og det sier minst utgift. Det gir oss størst inntekt. Ja, hvorfor har ikke dette her betydning da? For dette her er bare noe med produksjonen å gjøre, og inntekten deres, som er utenfor transportselskapet sin kontroll.
Altså transportselskapet ikke ansvarlig for at det defekt ved Glamox i utgangspunktet. Det eneste de har kontroll på, og de kan styre, det om noe defekt under transport, og transportkostnadene. Og de som har minst defekt og minst kostnad, det vil da gi best størst fortjeneste for Glamox. Så vi trenger ikke dette her. Vi trenger ikke å vite PD. Vi trenger ikke å sette inn for PD, selv om vi visste at det var 5%, så trenger vi ikke å sette det inn. Er det noen som husker hva som skjer 5. mai? Da vi ferdig med denne eksamen. Nå skal jeg bare ta oppsummere litt om hva som skjer. Spørretimen. Eller, skal vi se. Spørretimen. Spørretime 1, Kristiansund, KSU, og 2, Molde. Første Kristiansund, det var mandag 5. mai klokka 13.00. Og i Molde så var det tirsdag 6. mai. Også klokka 13.00. Så her i Kristiansund så er det altså spørretime mandag 5. mai klokka 13.00, og dagen etterpå så er spørretime i Molde også klokka 13.00. Så da foreslår jeg følgende, at før den tid her så har dere, gjennomfører dere en prøveeksamen, altså for eksempel mandagskvelden. Er dere som husker hva slags eksamen vi skulle gjøre da? Det står på Facebook-siden vår. Vi ble enige om var ikke, hvilken eksamen var det. Jeg husker det faktisk ikke. 10. januar, ja. 2013. 10. januar 2013 så gjør vi den eksamen her nå, på 5. mai på kvelden for eksempel. Sett av 4 timer og rett dere selv. Greit, da er det her absolutt siste forelesning, så da ønsker dere lykke til med eksamensperioden. Spør meg på Facebook om det noe, for der jeg veldig ofte, og der gir jeg svar. Så jobber vi steinhardt frem til den tiden her, og så snakkes vi da på spørretimen.